Da vet du, da er jeg klar. Oi, oi, oi. Damn fjellene. Det er så vilt her. Det er helt sjukt. Nei, nå gleder jeg meg. Nå er jeg på den skikkelige fisketuren min i år. Den lengste turen. Og jeg startet med kroksfører da. Men elva er sunket nå i flere måneder. Men jeg har litt trua, altså. Nå blir det bare en kort dag i morgen. Men fremover skal det kanskje regne. Og hvis det regnet kommer, da tror jeg det smeller, altså. Fy søren. Nei, nå skal jeg bare nyte finværet. Og så kommer det drittvær. Og da kommer jeg til å synes det er skikkelig drit det er. Så, nei. Dette er helt trua på en fantastisk fisketur nå i år. Dette blir gøy. Rauma i Romsdalen har vært infisert av parasitten Gyrodactylus salaris. Og etter gjentatte behandlinger så er elva nå endelig friskmeldt. Gyrodactylus salaris, den har en dødelighet på ca. 86%. Så noe bærekraftig laksstamme, det har ikke vært i elva siden påvist smitte i 1980. Selv så er jeg oppvokst ikke mange steinkaster fra Rauma-elva. Men nå er det snart 20 år siden jeg fisket det sist. Rauma, den er ca. 68 kilometer lang, og et av de største vassdragene i Møre og Romsdal. Som romsdaling så er det derfor ekstra spennende med et nytt laksevassdrag i regionen. Sitter og nyter kaffen min i helt fantastiske omgivelser. Nå vet jeg jo allerede at det ikke har vært noen bra oppgang. Og jeg har heller ikke kjent noe nå i dag tidlig. Så nå skal jeg egentlig bare ligge i grasset, sole meg, skal hjem til foreldrene mine. Skal jeg spise en god frokost etter kaffe og litt fisking. Og så kanskje en liten kveldsøkt. Og så satser vi på at det kommer noe regn etter hvert, altså, sånn at det blir forandring. For nå trengs det en forandring her i elva. Nå har det vært stabilt, synkende elv over tid. Og oppgangen den uteblir. Så, nå trenger vi virkelig et værskifte, og det kan være at det kommer denne uka her. På yr så er det jo, jeg stoler jo aldri på yr. Det er jo, de melder jo 0 til 20 millimeter hver eneste dag. Og når de melder 0 til, da er det like stor sannsynlighet at det kommer 0 millimeter som 20. Kanskje mer sannsynlig at det kommer 0. Det var for mye erfaring. Så, nei, nå skal jeg uansett, bare nyte det her og bare være i omgivelsene. Det er det det handler om. Laksefiske. Det er ikke bare å få laks, men det er jo bare slappe av og være til stede. Thank you.
er så spennende. Det er så sjukt. Jeg fikk akkurat høre at lenger ned i elva så var det sett en 20-30 laks i går kveld som sto og stura. Så plutselig så finner jeg på å gå. Og da da står jeg her altså. Fy søren. Jeg gleder meg så sykt til å kjenne et laksenapp igjen. Jeg kan stå her hele uka, ja, altså, om ikke på Lakshaug. For det er bare å se seg rundt, se på det her. Det er så drøyt. Det er det villeste. Nei. Det tenker jeg skal over i Valldalen og spise litt. Svela, det er bestemor til Linn. Hun bor der, så da blir det fort at jeg slapper av der i stedet for å ta dem et bad, tror jeg. For det her var rimelig håpløst. Til historien skal det nevnes at jeg fikk med en tyrstart i en kveldsøkt tidlig i juni. Det skulle jo vise seg at det skulle bli en drømmestart på sommeren. Dæven! Trudde det var bunn. Åh, så gøy! Vårt første. Han er gigantisk, men skjelven altså. Fy søren. Sier du har mistet han, vet du. Årets første sitter aldri. Aldri. Jeg tror det er en grei, helt grei fisk. Jeg har ikke sett den. Han har ikke gjort noe ekstremt ennå. Presser han inn. Prøver å gå litt langt unna vattnet, så jeg ikke er så kort line på nå i starten. Åh, skjelven altså. Det er så rått. Oi, oi, oi. Fin fisk, vet du. Dæven dundre! Det er så gøy! Solnedgang. Se på disse fjellene her. Det er helt sjukt. Skal ikke gå for langt nedover. Jeg har ikke sett den enda. Går den. Går utover. Oi. Ikke den største da.
siste krampetak nå. Fy faen for en laks. Fytt i helvete. Dæven. Oi, oi, oi. Han er fin her også. Oh. 80, 90, 95 centi. 95 centi. Ja, ja. Mektige. Mektige rauma. Med lus. Ja, nå skal jeg rigge. Jeg har fisket med en HI3, og jeg kommer ikke så veldig djupt med det hvis jeg ikke, hvis jeg ikke lar det synke. Da. Jeg kaster over hele elva, sånn at jeg føler jeg får et bra drag, og med den lina så får jeg et bra flyt gjennom hele hølen. Så jeg har valgt å bruke det i stedet for skikkelig synk, da. For det er ikke veldig djupt. Det er kanskje, jeg tror kanskje opp mot 2 meter da, på djupeste i den hølen som jeg fisker her ute nå. På den vannføringen som er nå. Så tidligere på sesongen så fisket jeg med 3-5-8 her da. Og da jeg var ikke i nærheten av å være i bunnen da også. Så jeg var litt fristende på å ta det nå, men jeg tror når elva er så blank og fin som jeg er nå, så tror jeg laksen kan godt komme opp en meter altså, uten at det gjør noe. Så det er litt kjekkere å fiske med noe som sveiper godt inn mot land, i stedet for at du må stå og dra opp for ikke sette seg fast i kantene. Så får du et mye bedre sveip, så mer fart gjennom hølen. Så, jeg tror det er nøkkelen til suksess. Nå er jeg fisket her det her er andre døgnet. Og jeg har ikke vært bort på en fisk, så det er jo tydeligvis noe jeg gjør feil. Da. Hvis ikke, så er det jo... Men det er ikke sikkert det som er fisk her heller. Det kan jo være at de går forbi, jeg vet ikke. Men jeg har ikke sett noe største sett som jeg hoppet. Kanskje en kilo. En og annen 20 euro, men jeg har ikke sett en eneste laks siden jeg kom. Så jeg tror ikke det er all verden altså, som går opp. Så jeg har jo fisket med litt forskjellige fluer. Jeg har jo brukt blant annet en flashwing fra en Steffen Grambo. Jeg har jo ståltruer da, egentlig på den flua her. En grønn Highlander eller et eller annet av den slag. Fisket mye med grønt, og så har jeg brukt en annen flashwing fra Steffen. Svart og blå, silden. Ellers har jeg brukt mye D-Monkeys og prøvd Red Francis og Sunrays. Så jeg føler jeg har prøvd mye forskjellig, og til tross for det så til og med ikke så her små kilosfiskene har vært bort på, så jeg vet ikke, enten fisker jeg med feil line, altså. Burde jeg vært djupere, det er litt uvisst. Jeg har jo gått over det i hølene med en ånds, som en 3-5-7, uten at jeg har kjent noe. Da har jeg bare gått over de djupeste delene, ned i djupgropen og sånn, med en Red Francis. Ikke kjent noe, så nei, jeg var litt desperat nå da, på hva jeg skal sette på. Blir det en rotenon, eller blir det en Blue Charm, eller hva i svarte? Jeg tenker jo, når det er blank elv, litt nå, klokka er nærmest 8, første sveipet her nå, og jeg tror nå, Sunrun, det funker jo alltid, bruker jo det. Tar den ikke da, så er det jo lite bett, altså. Så, nei,
Jeg må bare teste. Jeg vet ikke hvor lenge siden det er noe som har gått over her. Start klokka 6, nå er klokka 8, så kan det være folk stått her et par timer nå og fisket og dunket, så kommer vi. Men kjenner ny fisk. Nå er det jo kvellinga, går det kanskje på fisk. Så da er det alltid en sjanse, uansett. I tillegg til å fiske i Rauma, så ble det en del fisking i andre små elver i Romsdalen. For korte regnbyger, det kan være nok til å gi litt vatten i små elvene, som trigger laksen, samtidig da som Rauma ofte forblei lite på grunn av at det ikke var nok regn. I små elvene så er det ofte åpent kortsalg, og mange lokale fiskere er å se disse her små elvene da. Så det ble en del turer til disse her små elvene, og her fikk jeg jo med meg en del kompiser, så vi fisket og hadde det kjekt. Kato, han er nå en ram laksfisker, og han ordnet seg både middag og catch and release. Spinnet en del før, ikke det? Mens vi andre, vi strever litt mer. Tørka, den på blei, og regnet ute blei. Så på grunn av lange, varme dager, så ble det jo tid for mange fjellturer, bading og masse soling. Ja, og de aller fleste elvene i Møre og Romsdal har faktisk nattefredning. Og det gjorde jo fiske enda vanskeligere, siden det var på dagtid vi hadde mulighet til å fiske. Åh, deilig altså! Oi, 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 oi. På en hånds. Åh, det er så deilig. Det er så gøy. Oi, oi, oi. Fy søren, det her er fin au. Oi, oi, oi. Åh, så gøy. Det er så deilig. Jeg har ikke sett den nå. Åh, kjelven. Åh, så deilig å kjenne fisk, endelig. I går var det jo ikke et napp. Åh, det er en deilig fisk. Det er en deilig fisk. Åh, så deilig. Oi, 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 oi. Åh, dæven. Åh, det er en stor stein under der. Litt spent på hva han dro under. Fader. Og da fikk han riktig nå. På 3-5-7. Åh, jeg er skummet her. Det bruser, vet du. Åh, på flashwingen din, Steffen. Igjen. Det er en stein der. Ja, jeg tror jeg er på utsiden nå. Skal jeg bare prøve å få den ut av hølen. Rett og slett. Åh, det er så deilig. Det er så deilig. Åh, kjenner jeg. Er det en fin fisk?
Jeg tror han er en muligens... Nei, vet, det er litt vanskelig å si, egentlig. Men han er større enn to, i hvert fall. Ja. På Enonsen, vet du. Det. Åh, det er skønt som drar. Oi, oi, oi. Det er tungt. Oi, oi. Det er så tungt. Han har jo litt en del å gi han nå da, men det skal jo litt til. Det er litt sånn å sette stangen til det ultimate da. Sånn her. Det er hard brems på noe, altså. Det er så drøyt. Det kan være så sprek. Jeg fisket mye med toen sin siste, så da ble det her ganske rått. Han er kanskje større enn det her, altså. Ja, for det er klart vann. Så det er jo... Kanskje skjønner at en 3 kilos jobber seg sånn her. Nektar da, å gi seg. Han er stor. Den er fin han er, altså. Nei, det er bare... Hæ? Det er bare lite. Ja. Tror du det var det pjakkjelværet? Ja. Åh, så sliten i bicepsen. Sånn, syrefest. Ja, nå kommer han når hodet kommer opp til han. Da. Bare vent, det tror jeg. Ja da! Det er bra, Hova! Å, oh, dæven, den er stor! Den er ganske bra. Å, oh, dæven. Den der. Oi, oi, oi. Det var helt rått, da. Shit. Ja. Ja, ja, ja. Det var pent gjort. Veldig pent gjort, altså. Åh, dæven. Nå er jeg lykkerus, altså. Fitt i rakkeren. Det er berget turen, for å si det sånn. På en hånds. Svær laksen. Fitt i rakkeren. Åh, det er så deilig. Åh, det der hadde jeg ikke trodd. Nei, det, man må bare stå på, og så plutselig ser jeg en der igjen. Det er helt crazy. Fytt i rakkeren. Fysjøs. På silden til en Steffen Granbo.
Så deilig. Flotte, fy søren. Oi, oi. Stol da. Må være sjørett eller er det bare en bitteliten tass. Ja ja, det var hver putte av den, men den er jo ikke stor. Yes da. Deilig. Yes. Ja, ja. Det var på nytt da. Ja! Ja, en grei. Ja, ja. Ble det fisk? Takk. Det var... Typisk når det ikke har vært noen som har fisket før, så står fisken inn. Jeg står jo helt innpå her. Så jeg kjente jo først det var noe, så jeg var sånn nei, nå sitter fast. Og så satt jeg igjen, og jeg bare, nei, igjen, liksom. Hæ? Ja. Ja, ja, men det er første gamle fivalaksen. Nei. Nå har jeg vært her en periode. Det har vært veldig tregt fiske, og man kan jo kanskje si at det er det her Romsdals svar på pjakkelv, rett og slett. Det er mye pjakk her. Det tas en og annen pjakk. Ikke har vært tatt noe over 3 kilo siste uken. Nei, det her er... Det var tungt fiske, men vanvittig flotte omgivelser. Så jeg kommer nok til å fiske her igjen, men jeg kommer ikke til å legge hele ferien min her neste år, altså. For så mye fisk, det synes jeg ikke det er. Så i hvert fall nå midten av juli, så det er mye pjakk. Pjakk. Tert. Det er hva vi skal kalle det. Men jeg prøver å fiske her med mye forskjellig. HI3 er liksom det jeg har gått mest med. Det har vært 17 grader oppimot det oppe i elva her. Og går under 100 kubikk. Og det er egentlig grei vannføring, så skulle jo ha vært mulig å få se den. Men ser ut som at det må være et værskift, tror jeg. For nå er det stabilt 20 pluss. En og annen lite av nedbørsbygget, men det kommer ikke det store. Ikke vært noe flom. Ikke vært en middelflom, ikke vært en liten flom. Det er rett og slett veldig klart i vattnet, og det er til og med vanskelig å få på pjakkene. Så nei, det... Det ble jo på denne turen her, må jeg si. Det var små elvene som leverte best. Det hadde de redda med, små elvene i området. Det var flaks, vil jeg si da. Pjakk. Det er så mye pjakk i elva her. Det er Romsdals pjakkelv, ja. Pjakkelva i Romsdal. Da drar du hit.